kaller det det, hvor General Motors gikk fullstendig berserk etter at de da ble en smule overrasket av Chryslers befinnende biler fra 57. Luftassistanse for da å ikke for å slippe å pullere bilen under hele tiden av gresstuften. Yes, neste! Du kommer ganske sikkert. Ja, vi tar en sjans på det. Så får jeg få det. Ser tøft ut, og er det. Og så er det disse runde bakløftene da, som jo bare er så riktig at du får... Så hvorfor ikke der lenger? Den sitter bak føret. Det blir spennende å se hvordan den blir tatt imot. Man har snakket om det siden... ja, siden 1956, tror jeg. Da var vel da de begynte å prate om det. Det er bra. Det er litt mer brutal og tøff. 4,6 liters motor, og som vel da er tweaka litt rann. Kul stil. Kul stil. Neste! Overtalt en kompis oppe i the center of Østfold. Rackestad, som det heter. Tror jeg han bodde. Så fikk han overtalt denne her da, og fikk da en 59 Buick